For å svare på spørsmålet om hva personlighetsforstyrrelser så tenker jeg kanskje det naturlig å begynne med å si noe om hva personlighet For vi har alle en personlighet med ulike personlighetstrekk. Noen for eksempel mer utadvendte, andre mer innadvendte. Noen ser lettere løsninger, tenker positivt, mens andre lettere tenker negativt, ser hindringer, mer engstelige, kanskje tilbaketrukne. Og personlighet handler på en måte om det relativt faste mønstret for hvordan vi tenker, føler og handler. Og vi kaller det gjerne en personlighetsforstyrrelse dersom personligheten over tid avviker betydelig fra hva som på en måte forventet da, i en gitt kultur. Og i tillegg medfører at man fungerer dårligere på en måte i forhold til andre mennesker. Personlighetsforstyrrelser kan komme til uttrykk på ulike måter. For det første kan det vise seg som at man har vanske med å regulere egne følelser. Både kan følelsene bli veldig sterke, kanskje overveldende, men også sånn at følelsene kan kanskje bli for svake, og at man får en fornemmelse av å ikke liksom, vite helt hvem man eller hva man føler. For det andre så kan man ha en dårlig selvfølelse, eller også en svingende selvfølelse, at man går fra å føle seg helt på topp den ene dagen til langt nede den neste. Man kan også ha vansker med å forstå både egne og andres tanker og følelser. Kan bli plutselig sint eller lei seg uten at man skjønner hvorfor. Man kan også lett misoppfatte eller kanskje feiltolke andres adferd, andres signaler. At man kanskje lett for eksempel tolker andres adferd som avvisning uten at det nødvendigvis ment sånn. Grensene mellom normal personlighet og personlighetsforstyrrelser ikke helt klare. For vi kan alle i perioder, for eksempel med mye stress, eller at man har mistet noen nære i familien, eller vansker på jobb, fungere dårligere. For eksempel at man blir litt mer unnvikende, kanskje mer sårbar for kritikk og avvisning. Men som regel vil dette være mer forbigående. I tillegg så det heller ikke uvanlig at man har ett eller kanskje noen få mer uensiktsmessige personlighetstrekk, som for eksempel at man lett krenkbar, at man lett blir såret, eller også at man for eksempel kan være dramatiserende. Så det først en personlighetsforstyrrelse når det blir mange sånne trekk som varer over tid. Den mest effektive formen for behandling ulike former for psykoterapi eller samtalebehandling. Det finnes en rekke ulike sånne metoder som alle har vist seg å ha god effekt. Men det vanskelig å si på forhånd akkurat hvilken som vil passe for den enkelte. Og her det også noe å si hva man selv ønsker og motivert for. Men det man uansett vet at viktig relasjonen mellom pasient og terapeut. At det en god match eller en god relasjon. I tillegg så kontinuitet i terapeut-pasient-relasjonen viktig. Også at man får noe tid. Det viktig å understreke at det fullt mulig å behandle personlighetsforstyrrelser med godt resultat.